Erikby, Vår Herres klinkerkule. Jeg drømte at Vår Herre var en pode, med revenbrukk og skrubbsår på hver leg. Han drev og klinket kulen med vår klode, i muntre spredt mot universets veg. Han klinket, han var glad, og det var sommer, og solen tente lyn i farget glass. Og tusen kloder ryslet i hans lommer, for i Vår Herres lommer er det plass. Og kulene fikk danse, sveve, trille, til fordel for hans glede og hans syn. Så ble han distrahert og mistet spillet, en sommerfugl strøk vingen mot hans bryn. Og for en dag å samle sommerfugler, det vakreste av alt han hadde skapt. På marken lå Vår Herres klinkerkule, og følte seg alene og fortapt. Omsider ble han trett som alle poder, når det var kveld og leken har blitt sen. Han lå på kne og telte sine kloder, da så han at han hadde mistet en. Den lille blå, den minste av dem alle, han lette gjennom gress og sten og hegg. Og den som var så blank i solefallet, mørket kom og kulen, den var vekk. Det var vår egen jord som var blitt borte, og marken lå der nattekald og våt. Og Gud gikk hjem og hutret i sin skjorte, men jeg kan ikke minnes om han gråt. Og vi som av den lille jord er båren, og tror at intet heller uten den. For håpet at han leter mer i morgen, og at han kanskje finner oss igjen.